Mikkelsen her er like å tilbringe hoppuka. Det blir tungt. Å ikke skulle hoppe konkurranse, og ikke hoppe Innsbruck, det er en ting, og så er det liksom den følelsen av å være rådvill og ikke vite helt hvordan jeg skal bryte mønstret og komme meg ut av situasjonen her. Jeg vet jo jeg kan hoppe bra på ski, men det er veldig lenge siden jeg har gjort det over tid, og sett bort fra Sommer Grand Prix og lagkonkurranser, så er forrige pallplassen min helt tilbake til siste seieren min i Nizhny Tagil i desember 2018. Så jeg er på tredje året nå uten pallplass, og føler virkelig på at jeg er en utøver i nedoverbakke. Ikke ung og lovende lenger. Nei, jeg er nødt til å prøve å komme meg opp herifra, og har veldig lyst til å levere et godt resultat i Bischofshofen. Så jeg må komme meg opp av senga og bruke fridagen min til noe fornuftig. Jeg har for svake ører til å holde et munnbind. Øret mitt bare kollapser. Gullet her var mye mykere enn det jeg hadde trodd. Det gjør det vanskelig å kjøre teknikken når hjulene stopper opp på det myke gulvet. Må finne en annen plass. Det var en lang og vond teknikkøkt. Prøvde lenge å finjustere det jeg ikke får til å finjustere i bakken om dagen, og det var vrient. Jeg kan ikke huske at det har vært så vanskelig å hoppe på rullebrett før. Det ble heldigvis litt bedre mot slutten, og ideen min i bakken blir ganske lik. Jeg er bare nødt til å skjerpe meg, være litt bedre på gjennomføring av det jeg har planlagt. Rennet har vært utsatt, og prøveomgangen ble avlyst, så nå er klokka 2:50. Klokka 3 begynner rennet, og det er samtidig som vi, meg og Fredrik, blir hentet fra hotellet her. Jeg har i hvert fall fått brukt dagen min til noe fornuftig, så håper jeg at så skal planen min være enda klarere når jeg kommer i bakken i Bischofshofen.
da, da, da.